Takk, president. Jeg tillater meg å stille følgende spørsmål til arbeids- og sosialministeren. Ledigheten på Agder øker. Flere yrkesgrupper rammes. Regjeringen bruker 20 millioner på å sentralisere og byråkratisere ordningen med regionale utviklingsmidler, og kutter de med 300 millioner, mens gryteklare prosjekter på Agder står i kø. Fengsler i Mandal og Froland, oppgradering av skoler i Vennesla og Flekkefjord, lokale veier, for eksempel, kunne gitt lokale arbeidsplasser raskt. Mener ministeren mer byråkrati og kutt på 300 millioner er virksomme tiltak for å skape arbeidsplasser raskt på Agder? Statsråd Hauglie. President, regjeringen er godt i gang med å fornye regionalpolitikken, hvor blant annet bedring av næringslivets generelle rammebetingelser prioriteres. Videre så målrettes den distriktspolitiske innsatsen ved å prioritere nærings- og bedriftsrettede tiltak. Entreprenørskap og innovasjon vektlegges også. Selv om det er omdisponert regionale utviklingsmidler til satsing på vei og andre vekstfremmede tiltak, er det likevel i saldert budsjett for 2016 totalt 1,85 milliarder kroner til regional utvikling. Reduksjonen i de regionale utviklingsmidlene de tre siste årene er mer enn kompensert gjennom økte midler til opprusting og fornying og fylkesveinettet. Dette målrettede tiltak for å styrke næringslivets konkurransekraft i hele landet. President, regionale utviklingsmidler er i hovedsak midler som går via fylkeskommuner eller virkemiddelapparatet med mål om å skape vekst og verdiskaping i hele landet. Dersom representanten vil knytte rehabilitering av statlig bygg til disse midlene, vil det være en helt ny praksis. Den vanskelige situasjonen på Sør- og Vestlandet som følge av krisen i petroleumsnæringen og leverandørindustrien har skapt behov for samordnet regional innsats på tvers av fylkesgrensene. Det er bakgrunnen for at regjeringen bevilget 20 millioner kroner til Hordaland fylkeskommune for å styrke samarbeidet om omstillingstiltak mellom fylkene på Sør- og Vestlandet. Et styrket samarbeid skal gi bedre tiltak på tvers av fylkesgrensene. Målet med disse midlene var samordning, ikke byråkratisering. President, som en del av budsjettet for 2016 har regjeringen lagt frem en ekstra tiltakspakke for økt sysselsetting på i alt 4 milliarder kroner. Pakken er rettet mot områder som i særlig grad merker konsekvensene av lavere vekst, og pakken rulles ut nå. Blant annet merker sikkert representanten seg at justisbygget i Kristiansand sto på listen over bygg der det vil bli gjennomført rehabilitering eller vedlikehold. Den samlede økonomiske politikken virker nå kraftig mot ledigheten. Samlet bidrar regjeringens politikk til bedre rammebetingelser for næringslivet og legger til rette for at det kan skapes flere nye arbeidsplasser i Agder, både i Agderfylkene og i resten av landet. Henrik. Takk for det, president. Tiltakene virker kraftig, sa ministeren. Ja, det er så kraftig at det blir 50 flere ledige hver dag, og vi har 140 000 til nå. Så det er jo en kraftfull effekt av tiltaker som faktisk ikke virker. 12 nye byråkrater må altså til for å samordne, mens ansatte som er ansatt i eksisterende stillinger, da faktisk ikke kan koordinere de midlene som de får, og da må det ha enda mer byråkrati. Regjeringen sier de kommer med en ny reform, president. De leverer, det er nye rekorder. I antall byråkrater, bompengegjeld og store skattekutt til de aller rikeste. Og som Trond Rose ligger regjeringen passivt i dvale, mens hekken vokser kjempehøy. Passiviteten gjør at ledigheten sprer seg til andre næringer. 75% av bedriftene på Sørlandet frykter at det blir verre i 2016. Jeg besøkte en stor entreprenørbedrift forleden, og de sa at det overhovedet ikke fantes aktiv motkonjunkturpolitikk på Sørlandet. Kan arbeids- og sosialministeren fortelle Stortinget hvor mange arbeidsplasser som er skapt, og er ministeren tilfreds? Statsråd Hauglie. President, det er fortsatt vekst i sysselsettingen i dette landet, selv om representanten ser ut til å tro noe annet. Det er faktisk det. Det skapes arbeidsplasser over hele landet, også i de områdene som nå sliter. Det skal vi være glad for. Ja, vi reformerer, president. Det skulle bare mangle. Er det noe som vi burde ha gjort for lenge siden, så er det nettopp å reformere. Og enhver som leser litt i Produktivitetskommisjonens innstilling, vil jo nettopp se at dette er noe man skulle gjort for lenge siden, og det er det også regjeringen holder på med. Som jeg sa i mitt forrige svar,
så det fortsatt store summer som går til regional utvikling, men det som viktig også for, for hele landet, ikke minst den regionen som representanten opptatt av, så det jo å ha gode rammebetingelser for bedriftene, ha en god infrastruktur som sikrer fremkommelighet for folk flest, og også for næringslivet. Og det det vi også har bidratt til og sørget for gjennom en historisk satsing på vei og bane, på samferdsel, gjennom kraftfulle tiltakspakker som nå gir bedrifter oppdrag. President, det nesten som å sitte I hyggelig lag og synge et vers og refreng, og så sier vi, nå skal vi synge neste vers, og så sier noen, nei, nå må vi synge refrenget en gang til. Og nå har regjeringen altså sunget dette refrenget fra et og et halvt år, og det virker ikke, og det blir ikke bedre av den grunn. KS Agder har sendt brev til kommunal- og fornyingsministeren om gryteklare prosjekter over hele Agder, 1,2 milliarder totalt. NITO har skrevet brev til Agderbenken og bedt om at dette blir realisert. Andre yrkesgrupper på Sør- og Vestlandet nå ser frem til permitteringer og oppsigelser rundt neste sving. Det nødvendig omstillingskompetanse flytter fra landsdelen. Kristiansand kommune anslo I aviser at 24 millioner I reduserte inntekter en effekt av arbeidsledigheten på Agder. Og det var for en stund siden, president. Halve Norge, og vel så det, altså rammet, og det ikke nok til at det kan kalles en krise. Hvilke tiltak vil ministeren iverksette nå for å ivareta de behovene som regionen samlet peker på, president? Statsråd Hauglie. President, som jeg sa I mitt forrige svar, så må jeg gjøre oppmerksom på igjen at det skapes jobber I dette landet. Det økt sysselsettingsvekst. Det ikke høy, men det fortsatt sysselsettingsvekst. Penger bevilges, kontrakter inngås, jobber skapes. Regjeringen har jo I statsbudsjettet for 2016 blant annet satt av penger til rehabilitering og vedlikehold av statlige bygg. Det skaper også arbeidsplasser, ikke minst I de områdene som nå sliter. Og så det også, kan det også være ja, kanskje verdt å minne også KS om at man har muligheter, også kommunesektoren, til å prioritere prosjekter som skaper arbeidsplasser lokalt. De aller fleste kommunene skal jo også pusse opp og vedlikeholde egne bygg, og man har muligheten nå også til å forsere vedlikeholdsarbeidet lokalt, slik at man også bidrar til arbeidsplasser. Vi må alle nå bidra I dugnaden I å sørge for lokal sysselsettingsvekst.